Små skritt. På bredden. Luft inn. På med fart. Kjør da! Ja, følg litt. Små skritt. Bredt. Luft inn. Kjør fart nå. Kjør da! Bra! Oi, oi, oi. Du får lagt ut dette Stubberud comeback på internett. Du får lagt ut Stubberud comeback på internett. Det blir bra. Oppe, hvis man vil. Det var opp. Det var sterk. Det er han nå. Herlig. Ikke vet du. Kom igjen, Geir. Vamos lá.